Hjertelig velkommen til min kanal. Håper du har en fantastisk fin dag. Mitt navn er Fredrik Elenorvin, og i dag så har jeg en kjempespennende video til dere. Hvis dere er giret på masse ammunisjon, hvis dere er giret på masse våpen, masse kister, alt av det beste i Fortnite, så har jeg min personlige beste kisterute å lage. Så min beste kisterute, den begir seg ut på Shifty Shaft på mappet her. Vi har masse kister som er der, vi har masse kister som er inne i huset her, og vi har selvfølgelig masse kister som befinner seg i selve Shifty Shaft. Så jeg gleder meg masse til å vise dere, for i alle fall på toppen her, inni der, så har vi vår første kiste, hvis den er her i dag, selvfølgelig, og det er den ikke. Vi har en kiste som er inni her, og det har vi, selvfølgelig. Nydelig. Herlig. Sånn gitt av her var ikke så veldig mye spennende å få herifra. Men vi har også en kiste som befinner seg inni huset her, hvor vi får, oi, vi får en sniper. Ei, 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 det er jo ikke det verste alt da. Hæ, å få en sniper, oi, oi, allerede nå. Det er herlig, det er kjempebra. Og selvfølgelig en liten pump shotgun, for jeg er jo en sånn skikkelig sånn pumpegutt. Så da må vi ha pump shotgun, ikke sant? Her også ammunisjonsbox, herlig. Da har vi i alle fall funnet to, vi har funnet to kister. Der er litt mer pumpe shotguns, nydelig, herlig. Så skal det være en kiste inni her. Det er den, nydelig. Det er masse kister her i dag altså, og det er kjempeartig å se. Og ikke minst på at det er masse av kister, men jeg har faktisk masse snipers også. Herregud, nice, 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 nice. Herlig, smoke ned, så er det en under der selvfølgelig. Den holdt jeg på å glemme. Men jeg må ikke glemme, vet du, for den er veldig, veldig for å få med seg. Jo mer ammunisjon, jo bedre. Det er masse spennende her også. Så jeg skal bare ta ammunisjonsboksen som er her nå, og så har vi noen spennende greier her. Men i dag så var det bare ammunisjon. Her er siste. Nydelig. Ey. Herlig. Og en slurp selvfølgelig. Nydelig. Da har vi faktisk, da har vi allerede ganske bra gear da. Allerede liksom, og så lover jeg at morges folkens, så det er jo perfekt nå. Ikke nok på det, tar vi og stikker ut her etterpå, så skal vi se. Oi, en grønn er nå. Den er farlig ass, den der er superfarlig. Så bruker jeg en boks under her. Nydelig. Supert, og dere ser allerede at jeg har masse, masse ammunisjon til. Oi, det gjør ikke der da. Og så er ammunisjonsboksen følger på toppen her også. Det er så masse av det, det er så masse. Herregud. Her er selvfølgelig også en kiste, og så har vi skjold der, nydelig. Og så var det ikke så veldig mye mer spennende her da, om vi fant i hvert fall noen bandasjer da, som er greit å få med seg. Og et stort skjold som gir det selvfølgelig 100% skjold, og det er nydelig ass. Og da er vi egentlig ganske loada, for å si det sånn her. Zoen er et lite stykke unna oss, men vi skal ta bare skint oss. Og ta og lute dem husene som er borte der, for det kan jo godt være vi får noe ekstremt bra i den kisten som befinner seg borte her nå. Så vi tar og går oppå her, for det bruker å være en kiste oppå på taket her, eller ikke på taket, men oppå loftet. Det høres ikke ut som det, jo jo jo, selvfølgelig er det en til her. Skal vi se, hva synes han er bra her? Ah, ok, ok, ok. Ok, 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 skal vi se, jeg kunne brukt dobbelt shotgun, men jeg vil ha sniperen i stedet for, og avla mandasjen. Grønn og nær også, ok, herlig. Og så videre til huset her. Her bruker det også å være siste på loftet. Bare hoppe opp her nå, så bruker vi Finn her, men det var det ikke i dag. Eller i matchen her, og så, vet du, nå kommer vi selvfølgelig zonen nå, så da får vi bare skynde oss og springe så fort vi klarer. Faktisk veldig overrasket at det ikke landet flere folk her i Shifty Shaft. Så bruker jeg å gå opp hit. Og så bruker jeg å dra til den bussen der rett etterpå. Og fy flate dere, dere har skjedd allerede hvor utrolig mange kister, og hvor utrolig ammunisjonsbokser, hvor mye våpen, og hvor mye snacks vi har tatt vunnet. Det bruker å være en kiste på toppen her nå, det er det ikke. Det bruker å være en kiste her, her har det vært en fyr. Så, ok, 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 det her kan bli spennende. Dette kan bli virkelig spennende også. Og egentlig så er jeg så veldig stor fan av å ødelegge sånne svære trær som der. For at når du ødelegger et stort trær nå, hvis uansett hvor du står borte her nå, hvis jeg ødelegger det her nå, så skjer det at noen så fellende dreier. Ok, vi kjører på. Zonen er jo egentlig plassert der jeg bruker vanligvis haren. Den bruker jeg som oftest å komme dit. Det er veldig sjeldent at jeg bruker å komme helt opp til venstre, opp til Junk Junction og det der plassene oppe der. Her er det for lang igjen. Ei, det er... Fredrik, Fredrik, Fredrik. Der, herlig. Jeg tok en lang tid selv, så jeg måtte bare bytte opp, bare få ta den ut med en gang. Jeg tok en lang tid for å liksom, for å reloade den. Det var bytte jeg i stedet for. Det er derfor liksom du har dobbelt battle, vet du, ikke sant? For da bare bang, og så bytter du ut, bang, og så bytter du ut, bang, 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 bang.
Herlig, og sånn er liksom det skal gå. Jeg hater egentlig å bruke sniper på det spillet her, for jeg er så forferdelig dårlig med det. Nå skal vi ta ut nummer 2 som er borte her også. Å fy flate, hvor fort jeg skal springe. Det var jo helt sinnssykt hvor fort jeg skal springe. En ting som jeg er veldig glad for, er at du ikke kikker seg bak. Det er jeg veldig, veldig glad for, for da har vi veldig stor advantage. Og liksom å komme og snike oss bak. Alt jeg gjør nå er egentlig bare oppsøke farlig, ass. Jeg bare med en gang jeg hører et eller annet til det skjer noen, så jeg er supergjød å ta dem ut. Nå mister jeg selvfølgelig høyre dama også. Nei, det hører jeg ikke. Bomma, vet du. Fy flate, jeg gidder ikke bruke sniper. Jeg orker ikke bruke sniper. Jeg er så ferdig dårlig med sniper. Jeg orker ikke. Kom igjen da. Kom igjen da. Endre fighten her nå. Der ja, herlig. Får vi ta dem ut også. Var på tide, ass. Var på tidere. Ok, jeg liker pumpshotgun, jeg gjør det, men da fant jeg en blå tactical, så derfor bruker jeg denne scenen for det. Skyter litt fortere. Oi, en episk også. Nydelig. Ei, ei, ei. Og nå vet du, nå kan jeg ta og bruke... Vent da, det jeg gjør er sånn her. Ta den her, ikke sant? Håpentligvis er det ingen som kommer hitover. Sånn, så bruker jeg den der. Og så bruker jeg den her nå. Der. Så vi får opp til 75. Og så bruker jeg medkittet. Herlig. Og da vet du, enkelt og greit, og så hadde du 2 stykker. Fikk ikke denne killen, men det går fint. Ok, så det er 13 personer igjen. Det er ekstremt stilt. Det er ikke måte på hvor utrolig stilt det ble, da. Det var, hører jo ingenting, og zonen er jo egentlig ganske stor igjen. Men det var stilt, ass. Det var veldig stilt. Nå får vi en ny zone her om 5 sekunder. Vi får se her nå. Shotgunet, det var i hvert fall noen som det var. Men hørte vi det? Nei. Og den kommer oppe hit, ja. Oi, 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 den kommer hit. Der, vet du, og der så han. Der så han. De kan ikke være her, det. Hvor kommer de fra? Hvor liksom... Nei, så er det. Det er litt langt unna der, altså. Det er litt langt unna, beklager. Det er litt langt unna. Herregud. Vi blir skutt denne... Skal vi se igjen på toppen her, eller? Er det der nede? Selvfølgelig så er den der nede, vet du. Og hva tror du han er? Han er sikkert garantert en open launcher. Oi, oi du, vi har ikke noe mye liv heller. Shit. Da hadde jeg jo helt glemt. Det så ikke, ja, det løpte jeg merket heller. Dette er liksom, dette er meg, dette skal jeg merke til å rydde livet heller. Fy flate at det går an. At det virkelig går an. Kom igjen, Fredrik. Skjerp deg liksom. Skjerp deg. Kom igjen da. Chugger vi der også. Chugger vi der også. Nydelig. Jeg så noe som ikke du så, og jeg så chugger igjen. Fan chugger igjen, folkens. Det er nye greia. Hahaha. Det her vet du. Hæ? Den her som er beast. Den her er skikkelig beast. Så hva er chuggjøg for dem som dere som ikke så skjedde? Det er da en stor tønne med masse liv, med masse skjold. Jeg bruker det egentlig nå bare for å få 100% skjold. Jeg kan egentlig bruke det litt av en fight, men jeg tør ikke siden jeg har bare 100%. Jeg føler at jeg kan gjøre mye mer hvis jeg har da... Så det har noe som er litt bedre. Skal vi se hvor er fighten igjen? Jeg oppsøker bare fighten nå. En ting jeg virkelig hater, det er den containeren her. Jeg hater egentlig å være opp med den containeren her, for det er liksom et veldig tett sted. Og her må du liksom bruke shotgun. Oi, herregud. Jeg har ikke noe med liv heller. Vi får se hvor har vi han da. Jeg vet ikke hvorfor jeg har han heller, jeg må bare ha liv. Jeg må ha liv. 3, 2, 1. Der har vi han. Nydelig, og han er lav.
Og han her Kristian borti her, han gir seg bedre merke, ass. Han gir seg i det hele tatt. Å, fysj, det er ikke. Jeg skulle ha tatt kanskje prøvd å rushe han, jeg vet ikke. Jeg var bare mest opptatt av å bare le der også, men fy flate hvor han var opp med. Han var opp med hele tiden med den jævla raketten, og raketten er jo så OP. Jeg er jo så OP. Åh, herregud, jeg skulle egentlig bare prøvd å rushe han. Det er jo egentlig det, jeg tror det er egentlig som er mest svakheten til han. For han var jo bare mest defensiv hele tiden. Skjøt meg hele tiden, prøvd å få ned basen min, masse raketter hele tiden. Jeg er så sinne, altså. Det er så trist at det der ikke er så trist. Ja, ja. Kan ikke finne hver gang å si det. Men i alle fall, jeg håper virkelig at dere likte videoen her. Hvis dere gjorde det, hadde vært kjempegult om dere kunne legge en stor tommel opp til å gjøre det. Til også å legge en kommentar i kommentarfeltet. Og ta gjerne og abonner på kanalen min. Hvis dere ikke har gjort det fra før, så snakkes vi i morgen eller i overmorgen med en ny video. Ok? Ha det bra.